Sydenreiser på nett. Hei, og god sommerskveld. Ser vi på arbeidsbildet for det neste døgnet. ¿Qué te estás riendo? Så finner vi det beste været i nord. Stort sett til dels pent vær i Finnmark og Troms. Det blir og ingen store temperaturforandringer. Stort sett pent vær blir det også i Nordland. Vinden den kan komme opp i liten kuling, og det blir litt stigende. Og Møre og Romsdal så med områder, litt stigende temperatur, og vinden den kan bli utsatte steder. Det blir en del nedbør mange plasser i Sør-Norge i morgen. Vi får en regn, det skal bli snø i indre og høyere. Og på fjellet så kommer Tu manta, mira esa. kysten av Sør- og Østlandet på kvelden, under fjellet og utsatte steder på Vestlandet, men her kan vinden komme opp i storm på kvelden. Været presenteres av Solfaktor. Sydenreiser på nett. Hjertet ditt er et mirakel. Fra første stund slo det over 80 slag i minuttet. Som tenåring banket det heftigere enn noen gang. Da du ble 25 hadde du slått over 1 milliard slag. Mye takket være Q10, som hjelper kroppen å produsere energi.